Jeg står utenfor hos Pia, fordi vi skal filme en video og spille inn en podcast i dag. Og så skal vi en tur på ham klokka 10 når de åpner. For jeg trenger nudler, og så fant jeg... For at, altså jeg har jo... Jeg styrer Norway Twins sin TikTok-konto, men jeg har også min egen halvtappet som ikke jeg legger ut noe på. Jeg har lagt ut noen par klipp fra Vansje for 3 år siden, eller hva det er for noe. Kanskje, nei, 3, det må være 4-5 år siden. Hvem vet. Men i hvert fall, jeg har min egen private. Og der følger jeg en konto som lager utrolig mye god mat. Og i går så jeg og Petter noe vi absolutt hadde lyst til å prøve. Men for at vi skal få lage den oppskriften, så trenger vi et par ting på ham. Så jeg fikk med meg Pia. Og så skal vi da innom der etterpå. Men først så har vi denne videoen og en podcast vi må spille inn. Så da gjør vi det før ham åpner. Så da, sånn at etter at vi har vært på ham, så kan jeg dra hjem, og så kan jeg få rydda litt hjemme og ordna litt og sånn. Så ja, da skal jeg gå inn til Pia, ta med tingene mine, og så ses vi der inne. God morgen! Jeg har ikke startet vloggen før jeg gjorde meg ferdig og sånn. For jeg har holdt på her siden jeg sto opp egentlig, for jeg sto opp litt senere enn det jeg skulle, med tanke på at Guro kom klokka 8. Men sånn ser innimellom da, vet du. Kan du bare se opp litt, ja? Ja. Guro driver og stiller inn for at vi skal få filme videoen som kommer på onsdag. Så det er det vi må gjøre nå. Jeg har på meg hårbøyla igjen. Jeg har jo helt dilla. Og jeg kan vise deg antrekket etterpå, for det er litt vanskelig å vise det når jeg sitter. Antrekket i dag er en svart t-skjorte med det skjortet her som jeg kjøpte meg på Hennes & Mauritz. Jeg tror dette kommer til å bli veldig mye brukt i sommer. Jeg synes det er så utrolig fint, men det er også veldig sånn luftig og fint nå når det blir varmere. Og så har jeg bare da, som sagt, en svart t-skjorte til. Jeg har ikke så mange svarte t-skjorter, men jeg tror også at jeg har t-skjorter i andre farger som kan fungere fint til det skjortet her. Men i dag så har jeg bare tatt på meg en t-skjorte som har litt sånn, jeg kaller det pynta armer, men jeg vet ikke hva jeg skal kalle det ellers. Og så har jeg også da selvfølgelig hårbøyla i håret, og så har håret mitt allerede begynt å puffe seg litt ut da. Det lå slettere i sted, men sånn er det. Vi skal spille inn en podcast hvis Guro finner ut av ledningene sine. Yes. Oh, jeg tenkte... Where is my phone? Jeg vet ikke. Jeg har brettet av meg. Jeg tenkte jeg skulle vise bildene av hvordan jeg har lyst til å klippe håret. Ah, ja. Jeg har funnet bildene på Pinterest da. Skal vi se. Jeg tenker sånn, men kanskje litt lenger. Jeg vet. Den er veldig fin altså. Og så blir det kanskje litt sånn da, hvis ikke jeg krøller det liksom. Mm. For mine krøller, altså hvis jeg hadde hatt så, la oss kalle det kort hår, så vet jeg ikke om mine naturlige krøller hadde taklet det noe særlig. Jeg tror da hadde det blitt veldig sånn puff. Ja. Og så litt sånn, men jeg vet ikke om jeg kommer til å klippe lag. For det vet jeg rett og slett ikke om jeg har hår nok til, holdt jeg på å si. Men... Nei, for hun ser ut som hun har ganske tynt hår egentlig bak, men det kan jo være også at hun har lagt ting forover da. Ja, altså, men jeg tenker mer på lengden liksom da. Mm. Men jeg ser jo det at det er litt lag her, men det tror jeg ikke jeg har hår nok til, rett og slett. Nei. Men det kan også hende at håret ditt hadde sett litt tjukkere ut hvis du hadde klippet litt lag. Altså, ja, men fordi at det som er, det er nødvendigvis ikke her oppe jeg har tynt hår. Nei, ok, nei. Altså, når jeg samler de hestene her, så er det jo så mye hår, ikke sant? Mm. Så det er jo ganske tynt herfra og ned. Ja. Men, nei, jeg vet ikke. Du fikk meg skikkelig til, jeg har så lyst til å klippe meg også. Skal vi klippe hverandre? Ja. Nei. Du har jo klippet altså, meg før, du. Jeg kan godt klippe deg, men du får ikke lov til å klippe meg. Nei, beklager. Jeg regner med det. Så det skjer ikke. Men jeg er ikke imot å klippe deg. Rett skal være rett. Ja, ja. Jeg bare, nei, det takker jeg ikke, Pia. Nei da, jeg vet det. Jeg hadde ikke tørt å gjøre det heller, for jeg liker det forholdet jeg har til deg, for å være ærlig. Jeg liker at vi er så gode venner. Ja. Vi har fått spilt inn podcasten, vi har fått filmet videoen til onsdagen, og Pia har fått filmet nest siste del, eller hun må filme en intro, men nest siste del til en video som også kommer senere denne uka her, hvis ikke jeg tar helt feil.
Så nå skal vi pakke, eller jeg har pakket sammen tingene, så nå skal vi ta oss og kjøre bort på ham og få handlet litt. Og så skal jeg hjem og få ordnet og ryddet litt og sånn før jeg skal hente Mikkel barnehagen. Tilbake fra ham, og vi var også innom bunnpris. Tenkte jeg skulle vise dere hva jeg kjøpte. På bunnpris så har de fått inn, jeg vet ikke om jeg vil kalle det ny, men det ny til meg. En sånn drikke, de har 2 for 30 tilbud. De har limonata, står det på den her. Det med sitron, de har også en med apelsin. Men den synes jeg ikke var like god, for jeg smakte den her for et par uker siden. Men den med sitron synes jeg var veldig god, så jeg kjøpt 2 av den. Så kjøpte jeg en 3-pakk med Quick Lunch. Så kjøpte jeg en rømme fordi at jeg skal ha fisk til middag i dag, og da synes jeg det er godt å ha rømme til. Også en creme fraiche. Salathodene de hadde på ham var ikke så veldig fine, så jeg kjøpte et salathode på bunnpris. Og 4 tomater. Dette er ikke tomater, dette er, holdt jeg på å si, epler. Men herregud, hva er det for noe? Poteter er det. Igjen da til middagen i dag, og sånn at jeg har litt fremover på ham. Så kjøpte jeg meg en pose spinat, for de merker ned grønnsaker. Antageligvis enten som begynner å bli litt sånn at de ikke kan ta full pris for det, eller hvis de har veldig mye av noe. Så de hadde tatt også prisene denne her til 10 kroner. Så jeg skal dele opp den og fryse ned, for det er jo helt genialt å ha i fryseren til smoothies og stasj. Så kjøpte jeg meg en agurk. Så kjøpte jeg en paprika. Litt sopp. Jeg skal ha en sånn asiatisk thai-gryte, er det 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 pleier, eller pleier, det det heter, den som jeg har fra Toro som jeg er så glad i. Jeg skal ha det til middag i morgen, for at jeg har ikke tatt opp kyllingfilet. Så jeg tar opp det i morgen tidlig, så har jeg det til middag i morgen. Kjøpte bananer, så jeg kan lage meg grøt til frokost. Og så kjøpte jeg en sånn 5-pakk med sterke nudler. Dette er med ostesmak, de er også veldig gode. Jeg synes de røde med tomato paste er best, men de selger dem ikke i 5-pakk lenger på hammen hos oss. De har noen sånn singlepakker, men det virker som den kanskje er på vei til å gå ut. Så jeg hadde smakt de her, og de var veldig gode dem også, så da tok jeg med den. Så nå må jeg få lagt ting i kjøleskapet. Jeg skal få tatt opp fisk som jeg skal ha til middag i dag, men den tiner fortere enn en kyllingfilet. Så jeg tar fisk til middag i dag, og så begynte jeg å fargelegges da, for at jeg skulle filme en sånn liten snutt av det til en video, men jeg synes faktisk det var veldig gøy. Altså, jeg synes jo det er veldig gøy, men jeg har lyst til å sitte og gjøre det litt i dag også. Men jeg må få satt ting i kjøleskapet først, og så skal jeg også dele opp spinaten da. Da har vi vært på ham, og jeg tenkte at jeg skulle vise dere hva jeg hadde kjøpt. Først har jeg ikke kjøpt på ham. Det jeg har kjøpt på bunnpris. Bjørnisbrød. Vi har en liten gutt som er obsessed med bjørnis for tida. Så da fant jeg ut at han kunne få lov til å prøve bjørnisbrød. Men så over til det jeg kjøpte på ham. Det første, stor pose med spinat, 10 kroner. De hadde satt ned, de på en måte marker ned sånn på det som ser litt dårlig ut og sånn. Jeg synes den spinaten her så veldig fin ut, så den skal jeg bare fryse ned. Så har jeg spinat i fryseren. Så kjøpte jeg pak choi. Var også satt ned, jeg skal innrømme at jeg vet ikke, hvordan tall er det her? 40? S0? Jeg tror det er et firtall. Med 40 kroner for 4 pak choi. Vi skal ha noe til middag i dag som jeg tenker at jeg skal bruke litt av det her oppi. Og så tror jeg også det er veldig fint å fryse den der, så det går fint. De her er så gode, så jeg tok med en når jeg så de hadde. Buffalo, blue cheese, ostepopp, type lignende ting. Så har vi et par oppskrifter vi har lyst til å prøve. Så da tenkte vi, jeg skal ikke prøve meg på hva det her egentlig heter. For jeg har ikke lyst til å fornærme noen. Men det er noen sånn, det er sånn red chili paste. Og så tenkte vi også miso. Ikke det billigste som finnes. Men det her er 300 gram, og så hadde de også 100 gram, men det var 10 kroner forskjell bare, så da kjøpte jeg stor. Pluss at jeg vet at Petter har en del oppskrifter, han har lyst til å teste med det. Den her skal rett i fryseren, dumpling deig.
For vi skal lage dumplings. Den legger jeg i fryseren nå, så ikke den tiner. Inn der med deg. Neste er kvitteringen. To pakker med kinakål. Kostet 20 kroner posen. Fordi Petter og jeg, for så vidt, skal lage kimchi. Så da tenkte vi kinakål, så da tok jeg med det. Og så pose med jordskokk. 25 kroner. Petter lager jo verdens beste. Han står og veiver bak her, så jeg blir forstyrret. Men greit. Altså, jubler. Det er det han gjør. Petter lager verdens beste jordskokksuppe. Så jeg tenker at det blir den her. Så kjøpte jeg en sånn, for det trenger vi også til kimchien. Reddik. Lang reddik. Men jeg er ikke helt sikker på navnet. Og så trengte vi å fylle opp nudelbeholdningen, holdt jeg på å si. For nå er vi tomme, så jeg kjøpte en fempakk med denne med ost. Den synes vi var veldig god. De har sluttet å ta inn fempakk med den tomato paste versjonen som vi var så glad i. Så derfor så kjøpte vi osten. Men har jeg også sett veldig mye om den her på TikTok, så derfor så tok jeg med den. Jeg vet at jeg har smakt den en gang, men det er så lenge siden, så jeg husker ikke helt hva den smaker, men det er da carbonara-varianten. Og så kjøpte jeg også en single med tomato paste, fordi at vi har en av den oste-varianten igjen, så da er det liksom 6 stykker av den, og så er det 6 av den andre, så er det jevnt, sånn at jeg og Petter får en hver. Og det siste jeg tok med, to av den her. Den her er også veldig god, jeg pleier å kjøpe det på holdbart. Nå har jeg ikke vært på en holdbart på en stund, så jeg tok med to av den. Hvis ikke vi har lyst på sånn creamy nudler, så pleier vi å bruke den. Det var innkjøpet fra ham. Jeg fikk fylt opp på en del grønnsaker og sånn, noe som er veldig fint. Så det er jo bra. Nå er klokka et eller annet. Jeg filmer jo på telefonen, Agro. Klokka er 10:30. Vi skal ha noe med ris til middag i dag, så jeg lurer på om kanskje jeg bare skal sette på det og få stekt. Få kokt den i riskokeren, sånn at den er klar, for den holder seg fint varm oppi der, pluss at vi skal ha varme ting over, så det gjør ikke noe om risen ikke er helt varm. Men den tar ganske lang tid, så jeg tenker liksom at jeg har lyst til å gjøre det nå. Så da skal jeg gjøre det mens jeg får ryddet bort alt det her. Så skal jeg få delt opp spinaten og fryse ned den, og så ja, bare pakket bort det jeg har kjøpt da. Hvilken farge vil dere si at jeg har brukt på bakgrunnen av den stoppen her? Så ta det enda nærmere. Jeg vil jo helt klart si at den er grønn. Men til og med når dere ser her, så vil jeg jo nesten litt sånn pastellgrønn, lysegrønn type ting. Han ble jo mørkere enn jeg tok den på papiret. Men jeg vil jo si at han er grønn. Fargen heter... Skal vi se om jeg får det til å fokusere? Pale blue! På ingen som helst måte synes jeg at denne fargen her er pale blue i det hele tatt, men det er greit det. Skal vi se. Jeg har kommet ganske langt på bildet også, men nå skal jeg få fryse ned den der spinaten da, for det fikk jeg ikke gjort i sted. Jeg ble litt distrahert av å farge litt. Det ble 5 poser med spinat, 4 litt store, og så 1 med litt lite i, men var det den som var litt lite i? En eller annen. Det var en eller annen som det ble litt mindre i, men det gjør ikke noe. Men da legger jeg det i fryseren, og så har jeg til middager, jeg har til smoothies. Jeg tror den her i hvert fall blir til en smoothie. Og så er det 2 som er ganske mye som jeg tror jeg kommer til å ta til middag, og så blir det 2 andre også smoothie. Satte dere i skapet. Jeg driver og koker en potet. Jeg har fiskebiten min her. Som vanlig så har jeg hvitløkskrydder på. Jeg er ikke sånn veldig variert når det gjelder hvordan jeg krydrer eller steker fisk, for jeg har funnet en måte jeg liker det på, og da har jeg det med å gjøre det samme hver gang. Sitronpepper, bare oppå the fish.
Dette er laks. Jeg hadde gjort akkurat det samme hadde jeg hatt ørret. Og så tar jeg litt grann chilipulver på. For å få litt kick. Og så avslutter jeg med at jeg tar 2 derter med smør og legger oppå fisken, sånn at det smelter mens det steker. Og så setter jeg det inn i stekeovnen på 200 grader i ca. 20 minutter. Middagen er klar. Jeg bare delte opp litt agurk og skal ha det ved siden av. Og mens jeg spiser så leser jeg i boka jeg har begynt å lese, som er av Rachel Lynn Solomon, som jeg har lest den boka før. Hvem er det den hadde hun? Jeg tror det er hun som har skrevet The X-Talk, som jeg har lest før. Den heter Today, Tonight, Tomorrow. Lest så mye. Jeg måtte slutte midt i en side fordi at maten var ferdig. Så derfor bokmerket ligger sånn på skrått. Ida har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Jeg har fått lest litt grann i boka. Foreløpig så liker jeg den veldig godt. Jeg har også tatt på meg neglelakk på den ene handa, men ikke den andre. Jeg bare har ventet på at den skulle tørke litt, og så skal jeg nå ta på neglelakk på hand nummer 2. Men før det så tenkte jeg at jeg avslutter. Det skjer ikke noe mer her nå i dag, og klokka er 6:15. Så jeg sier tusen takk for i dag. Jeg håper dere har hatt en kjempefin mandag, og at dere får en fin dag i morgen. Og så snakkes vi i morgen. Det er kvelden. Mikkel har lagt seg og sovnet. Og Petter er i badekaret. Jeg skal begynne å redigere vloggen. Så sier nå tusen takk for i dag. Ida har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så sier jeg takk for i dag. I morgen skal jeg til Pia en liten tur. Og så skal jeg til jeg skal til gynekologen. Celleprøve, yay! Men det er viktig å ta. Og så skal jeg også sjekke om alt står bra til. Hvis det er sånn at jeg og Petter går for en unge til. Man vet jo aldri. Så jeg skal undersøke det litt også. Men da sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.